Jeg ber deg om nåde fordi at det prates bak der. Det en simultan oversettelse som foregår. Så hvis ikke så får du flytte deg. Takk, Jesus. Jeg skal ikke dele så mye, for jeg har lyst til å ha litt god tid til forbønn. Rett og slett, fordi at Bjørn og jeg, vi reiste jo. Jesus har mye mer, han har lyst til å bare formidle på flere vis. Og dere har fått veldig mye nå gjennom vitnesbyrdet. Og jeg elsker forbønn, så jeg har lyst til å ha god tid til det. Men jeg har fått noe jeg har lyst til å dele. Og det i åpenbarhetsboken. Jesus. Jeg har lyst til å lese det siste kapitlet for deg. 22. Jesus, takk for alle vitnesbyrdene. Takk Herre for alt du har gjort denne helgen. Takk for alt som vi enda ikke har hørt om. Takk for de som du har berørt og som ikke er her nå, som har sterke vitnesbyrd. Men takk at det er du, Jesus. Du har all ære. Det er du som har all kraft og all makt. Og takk at vi får lov å være med. At vi får lov å være dine medarbeidere. Men det er du som får av deg, Jesus. Vi får lov å glede og fryde oss sammen med deg. Amen. Og det finner jeg åpenbaringen 22. Hvis du ikke har med deg bibel, så skal jeg prøve å lese høyt. Og han viste meg en elv med livets vann, klar som krystall, som strømmet ut fra Guds og lammets trone. Midt i byens gate, på begge sider av elven, står livets tre som bærer frukt 12 ganger og gir sin frukt hver måned. Og bladene på treet tjener til helse for folkeslagene. Det skal ikke lenger være noen forbannelse. Guds og lammets trone skal være i byen, og hans tjenere skal tjene ham. De skal se hans åsyn, og hans navn skal være på deres panner. Natt skal ikke være mer, og de trenger ikke lys av lampe og lys av sol, for Gud Herren skal lyse over dem, og de skal være kongen i all evighet. Og han sa til meg, disse ordene er troverdige og sanne, og Herren, den Gud som gir profetene sin ånd med stor å. Har sendt sin engel for å vise sine tjenere det som snart skal skje. Se, jeg kommer snart. Salig er den som holder fast på de profetiske ordene i denne boken. Og jeg, Johannes, er den som hørte og så disse tingene. Da jeg hadde hørt og sett, falt jeg ned for å tilbe ved føttene til den engelen som hadde vist meg alt dette. Men han sa til meg, vokt deg for det. Jeg er medtjener med deg og dine brødre og profetene, og med dem som holder fast på ordene i denne boken. Gud skal du tilbe. Og han sier til meg, sett ikke seil for de profetiske ordene i denne boken, for tiden er nær. La den som gjør urett fortsatt gjøre urett, og la den urene fortsatt bli uren. Og la den rettferdige fortsatt gjøre rettferdighet, og la den hellige fortsatt bli helliggjort. Se, jeg kommer snart, og min lønn er med meg for å gi enhver igjen etter det som hans gjerning er. Jeg er alfa og omega, den første og den siste, begynnelsen og enden. Salige er de som vasker sine kapper, så de må
få rätt till livets tre och till att gå igenom portarna in I byn. Men utanför är hundar, trollmännen och de som driver hor och drapsmännen och avgudsdyrkarna och vär den som älskar och gör lögn. Jag, Jesus, har sendt min engel för att vittna om detta för dere I menigheterna. Jag är Davids rot och ett, den klara målstjärn. Och ånden och bruden säger kom. Och den som hör det, la han si kom. Och den som törster, han får komma. Och den som vill, han får ta livets vatten för intet. Jag vittnar för en vär som hör de profetiska orden I denna boken. Där som någon lägger något till detta, då ska Gud lägga på hand de plagorna som det är skrevet om I denna boken. Och där som någon tar bort något från orden I denna profetiska boken, då ska Gud ta bort hans del från livets trä och från den heliga by som det är skrevet om I denna boken. Han som vittnar detta säger ja. Jag kommer snart. Amen. Ja, kom Herre Jesus. Vår Herre Jesu Kristi nåde vare med er alla. Amen. Detta är det sista kapitlet I Bibeln som vi känner den. 66 böcker. Varför skrev han inte mer? Varför har vi inte 67, 68, 69 böcker? Varför? Och när det sista boken skriver och du önskar att formulera det allra sista och det allra viktigaste du önskar att förmedla till en världen så är det detta budskapet som kommer. Och han understreker så klart och tydligt att vi ska inte tillbe något annat än Gud, än Herren. Om det så är änglar som kommer dansande med budskap så är det flott att de har budskap men du ska inte tillbe dem. Du ska inte följa dem och någon gånger så är änglen också då, på en måte blir brukt som ett uttryck för en tjänare, en pastor, en ledare. De ska inte tillbes. Kun Herren din Gud ska du tillbe och han ska du tjäna. Och ja, vi ska kappa som och hedra varandra. Men vi har ju gått från gröft till gröft. Det är meningen vi ska hålla oss rätt på vägen som är Jesus. Rätt på mitt stripa. Jag kommer på här bara plötsligt så jag bara delar det. Jag var och besökte jag och Ida, vi var faktiskt på Island i fjol sommar. Och jag hade ju aldrig varit där för och vi organiserar ju väldigt sån det går lite fort I svingarna någon gång när vi organiserar. Så vi tänkte inte helt över egentligen hur långt det var att köra från flygplatsen och bort dit vi skulle. Och på den lejebilen så var jag satt som chaufför och jag kände inte vägen. Jag hade ju aldrig varit där för. Och eftersom jag körde så försökte jag att köra så mycket jag kunde medan det var dagslys, men mörket kom ju. Och det var okända vägar och det var hög hastighet och jag hade ingen aning om det kunde vara dyr I vägen eller något som helst. Och på denna vägen med 90 km I timmen så var det kun en ting, och det var en midtstripe. Och det var så viktigt att jag fulgte med på den midtstripen för att veta vad som kom. För I den midtstripen så ja, det var några skyltar liksom, men det var indikationen på att plötsligt så var det en backetopp och jag inte såg något på andra sidan. Alltså jag måste följa med, jag måste hålla mig mitt på vägen. Och så som jag fick grej på det att disse folka som bor på Island, de följer midtstripa di. Jag tänkte, detta var intressant. Och det jag vet ju, vi har kört väl över 7-8 timmar och det kan du se si, hela tiden så vi är avhängiga av att hålla mig egentligen på midtstripa.
ikke for langt ut til den ene siden, ikke for langt ut til den andre siden, og jo mørkere det var, så var det på en måte bare den jeg kunne følge I denne hastigheten, og jeg ønsket jo å komme fram. Men jeg måtte liksom stole på det solfrihet holdt deg midt på veien. Og hvis jeg da var midt på veien, så var det selvfølgelig, det var såpass oversiktlig at jeg kunne, altså hvis det var andre der, så skjønte jeg jo at jeg måtte holde meg på siden og møte dem på riktig side. Det var ikke det. Men jo mørkere du var, jo mindre trafikk var det, men allikevel så var det sånn at det, så lenge jeg holdt meg midt på veien, så hadde jeg større muligheter til å vike unna hvis det skulle komme noe fra grøftekanten og diverse sånne ting. Så det var, jeg vet ikke hvorfor jeg ble minnet på det akkurat, men det var bare sånn den her, Jesus han sier, jeg veien, hold deg på midtstripa. Selv om ikke du ser, om du uansett hvor mørkt det så hold deg på midtstripa, slutt å gå fra grøft til grøft. Ikke tilbe folk, men du må da kunne gi dem et kompliment I det minste da. Det sånn, gikk deg ned, tror du du har skjønt det? Ja, faktisk så har jeg skjønt noe, for den hele gang har vist meg det. Jesus har valgt å gi oss blikkfeste på himmelen. Hvordan det ser ut der oppe. Hvordan det hvordan det finnes ikke sånn beskrivelser, det jo mer beskrivelser enn det her med at det finnes ikke noen tårer, det finnes ikke noen smerter, man snakker om gater av gull, man snakker om all verdens edelstener og alt mulig rart. Og vi har et liv I vente, og vi ønsker å ha med oss de vi elsker dit. For vi vet hvor vi skal hen. Vi vet veien. Jesus sa, jeg veien. Jeg sannheten. Jeg livet. Sånn. Ingen kommer til Faderen uten ved Jesus Kristus. Det ikke åtte forskjellige veier. Det én vei. Det for at selv ikke en dåre skal gå vill. Så han gjort det sånn I sin kjærlighet. Han gitt oss én vei. Og hvorfor vi lager en masse veier, det vet ikke jeg. Når han gitt oss én vei. Og så må vi holde oss midt på den. Og så står det her, ikke sant, dette med å ta vare på ordet. Det står faktisk ganske kraftig at hvis vi begynner å vri på skriftene, begynner å trekke noe fra, legge noe til, endre og gjøre ting annerledes enn det som Gud har bestemt, så får det konsekvenser. Og du ser hvordan verden I dag, hvor de har vridd på ordet kjærlighet, for eksempel. Kjærlighet. Du har en menneskelig kjærlighet, og så har du Guds type kjærlighet. Høysangen har vært nevnt her. Ikke sant? Jeg driver og I høysangen for tiden selv, og jeg stadig så kom jeg tilbake der, det var det jeg leste I dag tidlig, så leste jeg høysangen, jeg kom så vidt ut av vers 1. Jeg ble sittende og tenkte, det mulig at Gud elsker oss så inderlig? For jeg har bare hørt om synd og dom og straff. Pass deg så du ikke liksom, tenk om du kan brenne I helvete, det liksom ikke grense for hvordan man skal skremme folk. I stedet for å vite det at det Guds godhet som driver til omvendelse. Det hans kjærlighet som drar oss inn til ham. Det hans utrolige, vidunderlige tanke for oss. Og det at han faktisk valgte å åpne veien ved å se på oss fra korset, som Otto nevnte her, og bare se på oss med en uendelig kjærlighet, og så brast hjertet hans fordi han lengter etter oss. Det var kjærligheten som spikret ham til korset. Det var ikke noe annet. Fordi han elsket deg og meg, så ville han. Det det skriften sier. Ingen må trekke noe fra eller legge noe til. Denne menneskelig søtsuppekjærligheten. Jeg selv har levd I verden. Jeg har levd I verden frem til jeg var 30. Og som det høres så... Jeg har levd etter den med menneskelig kjærlighet. Og det var bare en sånn... Altså, uansett hvor mye du fikk, så fikk du aldri nok. Uansett hvor mange komplimenter du fikk, så var det aldri nok. Uansett
Hvor mye kjærlighet du fikk fra dine medmennesker, om det var ifra hundkjønn eller hanskjønn, veninner eller hva som helst, ikke sant? Så det var aldri nok. Fordi at det menneskelige kjærlighet og omsorg kan ikke stille den trangen et menneske har, fordi vi skapt til å ta imot Guds kjærlighet. Og det den vi alltid jager etter. Og de har vridt på Bibelen. Det kjærlighet. Alt lov. Det kjærlighet. Og så ser vi da folk går i tog og proklamerer hva slags ledning de har, og de styrer og de ordner, de skal liksom ha frihet og rettigheter og kjærlighet, og jeg vet ikke hva, de har vridt på skriftene, og så tillates dette blant Guds folk i fullt mål, i stedet for å peke på nærmere Bibelen sier. Den løgnen som djevelen kom med helt i begynnelsen, den lyder fortsatt. Har Gud virkelig sagt? Har Gud virkelig sagt? Ja, han har det. Ja, men jeg ikke enig i at det hjelper ingen verdens ting. For når Gud har sagt det, så står det der. Han alfa og omega, han begynnelsen, han enden. Dette endres ikke, selv om vi vil det. Ja, jeg ser det står der, men jeg liker det ikke. Men det hjelper ikke. Han har sagt opp gjennom tidene, se, jeg kommer snart. Og det mer aktuelt enn noensinne. Det mer aktuelt enn noensinne, altså at han kommer snart, og han kommer meget snart. Og han ønsker at bruden skal være klar. Det deg og meg, det. Han vil at vi skal være klare, at vi skal være rede når han kommer, så ønsker han at vi skal være klare, at vi skal være med, fordi han lengter etter oss. Han lengter ikke etter gjerningene dine. Det ikke for han. Det for de andre det. Men han lengter etter hjertet ditt. Det det han vil ha. Han vil ha hjertet. Og vi kan ha alle de tingene og greiene du gjør for ham, ja. Altså, vi gjør det for ham, men altså, han elsker oss ikke noe mer eller noe mindre om vi gjør en masse for ham. Han bare elsker oss, han. Men det for enkelt. Ja, men han har gjort det så enkelt, for han ønsker bare å gi. Det siste han gjør i våre bibel, våre 66 bøker, er igjen å rette blikket mot ham. Det er han det handler om. Det er han som er ordet. Hans navn er Guds ord. Ordet ble kjøtt og tok bolig blant oss. Det står i Amplified, så står det, and he moved into the neighborhood. Ordet ble kjøtt og flyttet inn i nabolaget. Jeg snakker med mennesker rundt forbi, og så sier de, ja, det sånn og sånn og sånn og sånn og sånn og sånn og sånn. Ja. Så sier de, ja, jeg ser at det står der, men. De kommer, å, jeg så bekymret, jeg vet ikke, å, jeg hører om krig, og jeg hører om ditt, og hører om at jeg så bekymret, og så sier jeg, ja, men, du frelst, ikke sant? Ja, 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 ja. Tror du på Bibelen? Ja, jeg leser Bibelen hver dag. Ja, har andagsbok, og ja, da, jo da, i det hele tatt. Det sier han, det står faktisk. Vær ikke bekymret. Det står med utropstegn, og det står flere ganger, så du kan ikke viske det ut. Det står, det er ikke et forslag heller. Hadde det enda vært det? Jeg anbefaler deg på det sterkeste å ikke være bekymret. Nei, han sier, vær ikke bekymret, utropstegn. Ferdig snakka. Men da var, ja, ja, jeg ser det står her. Men, har Gud virkelig sagt? Gud har virkelig sagt at du ikke skal få slippe å være bekymret. Og det er jeg så utrolig glad for. Om jeg klarer det, det er en annen sak.
Men jeg vet at det et tilbud fra ham. At du kan slippe å være det. Og så står det, vær alltid glade. Nei, det liker vi i hvert fall ikke. Vi lever i en sånn verden. Ja, men du kan være glad på tross av. På grunn av det han har gjort, sant? Altså, alle disse her tingene, altså, igjen, så tenker jeg det står, ikke trekk noe fra, ikke legg noe til. Men det står det at vi har en himmelig vente. Vi skal jo ikke bare leve her på venterommet og lide oss gjennom liksom alle disse her periodene. Altså, sitte på et venterom er jo utrolig kjedelig. Jeg vet ikke, du sier jo vel ikke om du en sånn som sitter der med blå sokker og venter på altså disse plasthettene du skal ha på beina da, så du ikke griser til gulvet. Og du sitter der og venter da, på at du skal liksom rope navnet ditt, og de aldri på den tida som du har fått beskjed om å komme. Bortsett fra den gangen du forsinket selv. Og du vet liksom aldri hva som på innsiden av døra. Det ikke sånn livet skal være. Vi ikke på et venterom med blå sokker og håper at navnet våre skal ropes opp. Vi kalt til å leve med ham et spennende liv. Der hvor kraften regjerer og eksisterer, hvor han blir synlig, der hvor miraklene skjer, der hvor hans kjærlighet bare slår mennesker ut av den vanen de i og forandrer menneskeliv, der hvor et menneske står opp 3:30 om morgenen og understreker alt om den hellige ånd i boka, der hvor folk bare opplever. Det det vi kalt til. Vi på en reise. Og vi ikke av denne verden, men vi i denne verden. Vi hans eiendomsfolk. Vi hellige, utvalgte, kalte. Vi satt til sides for en spesiell hensikt. Vi prester for den høyeste Gud. Hallo? Ja, jeg ser det står der, men... Når skal vi ta Bibelen alvorlig? Når skal skriften igjen få sin rettmessige plass i våre liv? Når skal vi bøye oss og underordne oss under skrift? Men altså, bokstaver slår ihjel, men ånden gjør levende. Ja? Så det jo noe med det at vi skal jo ikke akkurat liksom bare slå hverandre i huet med en Bibel. Men når ordet blir levende, og flytter inn i nabolaget. Når Jesus flyttet inn i deg, så du ordet som går ut til alle mennesker der ute. Du en kirke på to bein. Det deg, og når de banker på kjerkedøra, de skal du få lov å komme inn, og skal du få lov å oppleve Guds kjærlighet. Hans enorme omsorg, og du skal få lov å oppleve at du bærer en bit av himmelen i deg. Ikke fordi du så flink, men fordi han bor i deg. Sant? Jeg ser her aller siste setningen. Vår Herre Jesu Kristi nåde være med dere alle. Og så står det amen. Og det betyr la det skje. La det skje. Hva nåde? Nåde ikke en dusjsåpe for synd. Nåde den krafta som reiser deg opp hver gang du faller. Så du kjenner at du klarer ikke mer, jeg klarer ikke å gå et minutt mer, jeg klarer ikke mer, Jesus. Og du bare faller over en i hans armer og sier, bær meg. Da kommer nåden som en sånn enorm kraft, og bare løfter og bærer deg gjennom alle ting. Nåden, den renser deg. Nåden opptukter deg til å leve et rent og gudfryktig liv. Nåden den som peker på deg og sier at, vet du hva, du kan ikke lenger leve på den måten der. Den som stjal skal ikke stjerne lenger. Den som snøy på skatten skal slutte med det. Altså, den som, dette her, nåden kommer ikke og sier liksom at, fy og fælt. Men den sier at, vet du hva, den oppdrar oss. Så jeg tenker, må Herre Jesu Kristi nåde være med oss?
Ikke sant? Jeg selv er mamma. Jeg tror ikke på fri barneoppdragelse. Jeg gjør ikke det. Jeg tror faktisk det at den kjærligheten som jeg og Bjørn har for våre barn, setter grenser. Vi kan ikke bare sette sin helge, jeg bare lager min egen religion, jeg lager min egen vei til Gud, jeg gjør bare det jeg vil. Datteren vår på 18, hun driver av å ta førekortet nå, og det er jo interessant. Jeg trenger mye nåde for å sitte ved siden av, men hun er veldig flink da. Men det er liksom noe med dette her at Gud har gitt oss, la oss si når du skal kjøre opp til førekortet, så har du en bok, du har et regelverk, du har noe du må følge, og ingen protesterer på det. Det er ingen som protesterer på det at du har en kjørebok, en ABC på kjøring. Da er det sånn, nei, jeg vil gjøre det som jeg vil, jeg har lyst til å rygge, tror jeg. Jeg kjenner liksom at jeg bare føler jeg må ha litt frihet, jeg orker ikke alle disse reglene. Jeg tror jeg må rygge. Jeg har i hvert fall et par mil, bare for liksom, så jeg bare finner min egen vei. Og disse blinklysene, jeg har jo helt feil farve. Jeg liker bedre lilla. Jeg synes kanskje at jeg vil ha lilla lykter. Og så synes jeg plasseringen er litt feil, så jeg tror jeg plasserer dem opp på taket, for det synes jeg liksom. Og så lager vi, og det er jo ingen som, altså du skjønner jo, det er jo teit. Tenk bare, altså, sånn, ja, jeg liker ikke at, jeg synes bensin lukter så fælt. Jeg tror jeg tar litt sånn bringebærsaft, ja. Altså, tror vi at ting skal funke, vi lager våre egne greier på våre egne liv. Du bare hører igjen, nå drar jeg det helt ut i det mest absurde, så du skjønner hvor teit det er. Og så tenker vi igjen når det gjelder han som har skapt oss. Skaperen av universet, til og med vitenskapsmenn, sier at det finnes en skaper. Så hallo. De erkjenner at det finnes en intelligens og en skaper, at disse tingene kan ikke ha kommet til av seg selv. Til og med vitenskapsmennene sier det. De blir jo frelst alle sammen, og du hører jo stadig rapporter om at de blir frelst, fordi de ser det i naturen, de ser det i alle ligninger, de ser det i absolutt alt, at her er det en skaper. Og han som har skapt oss med fingre og tær og alt sammen, han har da en plan for oss, og han har en kjørebok. Og det er ikke fordi at han ønsker å liksom, nei, får ikke lov til noe som heter, det er for å passe på at vi kan samhandle i denne verden. At vi kan, ikke sant, sånn som denne trafikkboka, ikke sant, altså hvis alle sjåfører gjør som de vil, vi kan ikke samhandle det hele tatt. Men det er min rett, jeg står på min rett. Nei, det er for at vi skal kunne manøvrere i dette livet, det er sånn Gud har gjort det med Bibelen også, kanskje litt fislete sammenligning, men allikevel, jeg tenker, det finnes noen regler, og det er nåden som setter disse linjene. Ikke du, og ikke jeg. Men jeg vet, det var en som sa her, han sa at han var litt i det. Jeg skal ikke si hva jeg tenkte, for det er ikke pent. Men han satt noe ganske morsk i ansiktet, så sa han det at, vet du hva, Gud er en ordens Gud. Og det var fordi at han ikke ønsket å ha uro i møtene, vi skulle ikke ha latter, vi skulle ikke ha klede, og vi skulle ikke ha noe som helst uttrykk, for Gud er en ordens Gud. Og ja, han er det. Gud er en ordens Gud. Men hva slags orden? Hans orden, eller vår? Nettopp. Gud elsker kaos. I begynnelsen skapte Gud. Da var det kaos over hele planeten, og så kom Guds orden. Hva slags Guds orden var det? Ja, nå skal det regne opp her. Du. Nei, Gud bare talte. Og så kom det lys. Gud talte. Ordet gikk ut. Kristus, Helligånd gjorde. Satt han på plass. Det er Guds orden. Han er en ordens Gud, ja. Og han har sagt, vær ikke bekymret. Han har sagt, mitt ord står fast. Han har sagt, jeg er evig, jeg forandrer meg ikke. Han har sagt, han elsker deg, han vil helbrede deg, han vil sette deg i frihet. Og han er fullt ut i stand til å omgjøre enhver diagnose fordi han er skaperen.
Amen. Ja, men. Amen. Ja, amen. Amen. Därför är jag så otroligt frimodig, eller man säger fri och modig. Och bara talar ut att vet du vad, helbredelse, det är tillgänglig nu. Det att bli löst ifrån avhängigheter och ting och tang, det är tillgängligt nu. Jag har sett människor med diagnoser som är så kallt omöjliga mentala diagnoser och ting, och Gud har bara rättat på allt. Jag har sett folk som har varit slagpatienter som har varit helt ödelagda i huvudet, som har fått tillbaka korttidsminne och skriver artiklar för att visa om såna geologiska eller vad det är, skönjer inte halvparten. Alltså Gud är Gud uansett. Och det är det vi bara understreka, att inte träck något fram. Inte lägg något till. Men se det som det är och tro på hela boka och begynn att leva och bevega dig som om det faktiskt är sant det som står där. Och när du beveger dig på den måten att det faktiskt är sant, så kommer han med så stadfäster han ordet med stor O med din medfödda tegn och under. Halleluja! Jag kan säga halleluja! Ja och amen! Och då har vi lov att vara lite gärna. Vi hade en härlig lördagskväll här igår. Det var ju himmelsk vin alla vägar. Jag har varit under, jag har ju levt under krana. Ja, detta här, det kan inte samlingas i det hela. Den krana Jesus är, den här bara truffe. Yes! Så mycket du vill ha. Ja, vi ska inte ta syltagurken nu. Tack Jesus. Det var förra gången. Hvis dere har lyst til å vite om det, så må dere gå inn på YouTube og så se videoene herifra. Der ble det undervist fra forrige gangen jeg var her. Ja. Smaker godt. Jeg har en tjenere hjemme, så jeg vet. Jeg blir introdusert for de merkeligste reklamer, jeg vil ikke tro. Nei, men altså, jeg har bare lyst til å bare legge den bare ned her nå, bare før vi drar. Jeg har bare lyst til å, at du skal løfte blikket på han som er alfa og omega, som er begynnelsen og den første og den siste. Han har ikke forandret seg. Han mener det han sier. Han mener hvem han er. Han mener virkelig at det at han sier, velg meg. Velg meg. Velg sannheten. Velg meg. Velg meg. Velg meg. Og sannheten er at det er kun to utveier av livet. Uansett hvor mye vi vrir på skriften. Og det er jo sånn, ikke sant, at folk sier at en kjærlig Gud kan ikke sende folk til helvete. Nei, det har du helt rett i. Fikk du med deg hva jeg sa? Jeg gjentar meg selv for å være sikker. En kjærlig Gud kan ikke sende folk til helvete, sier folk. Det har de helt rett i. Helvete eksisterer. Men det er skapt for djevelen og hans demoner. Det er det det er bygd for. Ikke for mennesker. Så de eksisterer, det er et reelt sted, og vi er evighetsvesener, og vi er skapt til å leve evig. Og vi velger selv hvor vi vil. Men Jesus og Gud i sin kjærlighet har aldri noensinne sendt noen dit. Vi velger det selv. Og når du har valget, og når du vet veien til himmelen, da hjelper det ikke å sette seg på en annen buss i en annen retning. Altså. Du kommer ikke til himmelen noen annen vei enn gjennom Jesus. Du holder deg midt på veien. Og det sier skriften. Vi legger ikke noe til. Vi trekker ikke noe fra i det hele tatt. Og vi må faktisk være klare og tydelige at det finnes
en himmel å vinne og et helvete å unnfly. Og det ikke for å skremme folk, men det for å fortelle sannheten. Og når du kjenner sannheten, så skal sannheten sette dem fri. Og det ikke dommedagspredikanter, men det i sin kjærlighet så sier Jesus bare, kom. Kom. Han sier ikke du trenger å være flink. Han sier ikke du trenger å være liksom, noe som helst. Du trenger ikke å kunne noen ting, egentlig. Jeg hadde ikke noe foran korset å gjøre, på en måte, i mitt eget. Men han sa, kom. Så det forandret mitt liv. Og det folk som sier at det sånn, har da solfritt blitt frelst? Det, ja, da. Du ser meg nå, men du vet ikke hvem jeg var den gang. Og det, så jeg bare lyst til å bare legge igjen den her, bare fortsett å stå på skriften. Uansett om du venter på helbredelsen din, om du venter på noe som er, men fortsett å stå på det, fortsett å fortelle det. Uansett om folk blir sinnet, irriterte, hva som helst, det hjelper ikke. De sier, de gjentar løgn, har Gud virkelig sagt, og vi kan bare si ja, det har han. Jesus svarte med skriften, vi svarer med skriften. Og så står det igjen, jeg må bare ta den siste. For hvis det var sånn, har Gud virkelig sagt? Er du våken? Var ikke det han sa? Jeg må bare sjekke om du er våken. Har Gud virkelig sagt? Vers 17. Og ånden og bruden sier, kom! Og den som hører det, la han si, kom. Og den som tørster, han får kanskje komme. Jeg synes det som dere var liksom litt sånn halvdige her, jeg vet ikke helt. Og den som tørster, han får komme. Og den som vil, her viljen din, han for ta livets vann for intet. Det gratis. Det gratis. Det gratis. Jesus har betalt prisen. Det totalt gratis. Men du må si, jeg vil. Og når du sier, jeg vil, så sier han, kom an. Ikke sant? Kom an, ketchup. Jeg tror ikke han sier ketchup, men han kan, ja, hvem vet, aldri godt å vite. Han kan språket vårt. Men det handler om dette her, at hvis du vil, så er han mer enn villig. Sånn? Ja. Og uansett hva det er, og det gratis. Så du kan ikke gjøre det fortjent det. Du må bare ta det imot og akseptere. Dette en gave. Vær så god, ta imot. Jesu navn. Så nå skal vi bare gå over i den biten. Jeg kan jo putte på en femmer på meg, vet du, så blir jeg aldri ferdig. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Vi skal ha tid til litt forbønn her, jeg synes det veldig viktig at vi har det. Og skal si, uansett hva det er, hvis du har lyst til å ha forbønn, ingen skal tvinge noen her, men hvis du har lyst på forbønn, så grip det. Det er ikke godt å vite, altså, du sier, å vente på at solfri skal komme tilbake igjen. Hvem vet om solfri kommer igjen? Men Jesus er her. Jesus kommer igjen. Og igjen, og igjen, og igjen. Han kommer igjen for å hente oss, men han kommer også igjen, han er jo her. Så uansett, så det er ikke meg dere skal komme for å få noen ting av, men vi reiser nå. Jesus han blir alle steds nærværende, ja. Men akkurat nå så har jeg lyst til å benytte muligheten til at vi kan be for dem med hverandre. Jeg har lyst til at vi skal be. Jeg har lyst til at både Bjørn og jeg, og Vint og Gunnil og ja, hvem som helst, at vi bare skal besigne hverandre til å faktisk tro skriften. Til å stå på ordet og være forventning til at Jesus kommer. Jesus kommer for å hente oss. Han vil at vi skal ha med så mange som mulig til himmelen. Han ønsker oss å helbrede. Han ønsker å sette i stand. Han ønsker å forberede deg når du reiser tilbake til din menighet og det du står i. At du har med deg noe. Et åndelig koldt bord du har med deg mot å bore. Sånn. Og så står vi bare innenfor ham og så ser vi hva som skjer. Og på stopp. Jesus.
Jesus, vi ærer deg. Jesus, vi gir deg all ære. Takk, Herre, at det du som driver oss. Det du som gjør at vi lever og rører oss hver tid. Takk, Jesus, at uansett hvor mye eller liten tro en har på deg, så er det likevel deg. Det du som gir oss livspust. Det du som gir oss alt vi trenger hver dag. Til og med når vi ikke vil ha det, så står du der likevel og sier, ja, men jeg har mer til deg. Jeg har det du ønsker deg. Og takk her at du har faktisk, som du ble sagt, at du har gitt alt. Men hjelp oss til å ta det imot. Hjelp oss til å ta det i bruk. Hjelp oss til å se hva vi har og bruke det. Og bare la det strømme inn i livet til andre rundt oss. Og takk her at du har gitt oss ordet. Hjelp oss her til å stå fast på det. Jeg ber om at ordet igjen skal få tilbake sin autoritet iblant oss. Her hjelp oss til å ikke liksom legge til en sånn ja, men. Men hjelp oss til å være sånne mennesker som sier amen. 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 Ja og amen. Takk, Herre Jesus. Herre, tilber deg, Jesus. Du er vår Gud. Du er vår Gud. Så ber Helligånd om at du bare forsterker ditt nærvær. Helligånd, forsterk ditt nærvær. Gjør det så at vi ser Kristus klart og tydelig. Jesu navn. Herre, la din salveolje bare flyte. Takk, Herre. Takk, Herre, at uansett hva vi ser i det synlige, så er du i full funksjon i det usynlige. Takk, Herre, for at du berører de delene av livet som vi trenger at du skal berøre. Priser deg, Herre, at du har all makt i himmelen på jorden. Takk, Herre, at det er du som er navnet over alle navn. Navnet over alle navn. Takk, Herre, du er veien. Hjelp oss til å holde oss midt på midtstripa. Uansett hvor mørkt det blir, og uansett hvor fort det går, så ber jeg om at du hjelper oss til å holde oss midt på veien. Ikke vingle fra side til side, men følge stripa. Følge livet. Følge det du har kalt oss til. Ikke lage våre egne regler, men følge dine, Herre. Takk, Herre, for nåden. Nåden, nåden og kjærligheten som følger hånd i hånd. Yes. Er det et budskap i rommet? Shigia. Shau. Du som har tydninger, kom. Jesu navn. Ja, jeg tror jeg har fått noe fra Gud, men jeg får ta det som jeg får, har invitert akkurat nå. Og opplevde at vi snakket til en som har en vanskelig relasjon med sin familie. Jeg kan være til søsken, jeg kan være til far og mor. Nettopp fordi at du tror på Jesus, så har forholdet til din næringen til det vanskelige. Men du skal få se at du skal gå i ferdelagte gjerninger, sånn at veien åpnes for at du kan få formidle din tro på en troverdig måte til personene det gjelder din familie. Og at du skal få være sterkt vittne og peke på Jesus slik at de begynner å tro. Shantara Guyani Shimparanasu Dingira Lauranatini Tundu Tundura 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 Shampara Guyoni.
Du skal ikke undervurdere deg selv. For Kristus bor i ditt hjerte. Det er ikke bare Kristus, men hele treenigheten bor i ditt hjerte. Så derfor skal du være frimodig på det grunnlaget. For det er ikke du som skal utføre verket. Det er ikke din viktighet jeg snakker om. Det er ikke dine prestasjoner. Men det er mitt verk i ditt hjerte. Det skal spredt ut gjennom din munn og dine hender og føtter. Du skal gå mitt ærende. Og du skal bli til velsignelse for din familie og for dine venner. Og her er tre mennesker i denne byen som sier ja til å gå, for hva har gått ut? Og ikke lagre, men gå, vær lydig. Kraften skal følge deg, og disse ting skal følge den som tror. Og jeg skal stadfeste mitt ord, sier Herren. Amen. Senderi. Shamparana Songulaya di Tingala Hamtu Prantu Garana Sini Shongwa Lai. Kjære Jesus, det siste ikke helt klart, men jeg kan be litt om at Herren får vis. Ja. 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 Ja, det kommer for meg et bilde som jeg hadde i går, som jeg hjelper med noen, at det er noe som en demning som er brestet. Det er et veldig stort hål i den demningen der. Og vannet strømmer ut med veldig stor kraft. Nå må jeg prøve å tette igjen, men det skal ikke lykkes. Så den demningen, det er i Guds verk som skal flomme frem i denne byen. Det er for at Gud vil ha noe gjort i denne byen her. Det er et stort verk som ikke vi har sett før. Og at vi skal få være med på det. Vi skal få se det at Gud han har ikke gitt opp til denne byen her. Selv om det har gått ned, så har du gode tanker og gode planer. Og vær frimodig. Se ja til å være med på kallet til å redde mennesker fra fortapelsen i denne byen. Gjør det, og Herren skal gi deg glede i ditt hjerte. Amen. Hvis du lurer på hva det var, så var det disse nådegavene som står beskrivet i Korinterne. Gud har gitt oss overnaturlige gaver for å formidle ting som er i hans hjerte, så han bare kjører forbi all vår vett og fornuft, og så taler han gjennom sine gaver. Og grunnen til at jeg gjerne slipper ut i salen er fordi at du skal være med på det. Det skal ikke nødvendigvis bare være fra predikanten, det skal være Guds menighet i bevegelse. Så ta imot det ordet som nå kom, for det er fra Herren. Og så gir du respons på det, få noen til å be for og med deg, bare for å forløse deg i det. Hvis du kjenner på det, men hvis det er annet også, så bare er det åpen foran her, og så bare be vi for og med hverandre. Og så tar vi det derifra, så får Jesus lov å bare råde. Og så finnes det kaffe og diverse og sånne ting, og finn noen å velsigne. Det har du lov til. Jesu navn. Amen.